Ah. Nei. Kom presten. Oi Og sann. kurva. Oh, what the fuck? Svarte faen. Jeg sklir, jeg. Ja, jeg Hvor er du opp da? Jeg føk opp i himmelen, jeg. Jeg skal ned i vannet, jeg. Da er det bare å løpe. Oi, sånn. Du er ikke død. Nei. Oi, jeg sa det for tidlig. Ok, jeg er ikke død. Du er ikke død. Nei, jeg trodde jeg jinxa det, men det... Nå støkker over broa, jeg kan sprenge dem. Jeg vet ikke hvor nærme dette var. Alt for nærme. Det står en kjakablakk nedi her også. Jiho! Å, oh, faen! Det gikk ikke så bra da, der. Som du... Er det vann nedi der? Nei. Da kommer jeg ned. Du liker ikke vann, altså. Power required. Har du finnet i pr... Åja! Jeg kom inn, jeg. Ja, det er til den døra her, så er det plasteren. Hvor går ledningen den, da? Den går inn der du er nå. Det er en dør bak her. Ah. Den ledningen til strømmen går på her. Oh. Hvor? Her. Oi. Ser den opp i taket? Der. Oi! Hva i helvete er det du driver med? Oi! Altså, jeg tok bare en runde med støvsugeren. Wow. Altså... Dæven, jeg skvatt. Har du satt på strømmen her nå? Ja. Jeg har forhold til å tro det. Synes du det gikk? Jeg synes det... Oi! Hva? Jeg synes det gikk jævlig bra. Jeg får jo faen ikke åpne døra da. Gå inn da. Åja. Det er bare å gå inn. Lol. Skal bare hente en ting, så kommer jeg tilbake. Ja. Oh. Hva? Oi. Espen? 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 Hallo? Kunne ha trengt litt hjelp. Ja, du kunne det. Ja. Oi, sånn. Å, der. Det går jo greit. Jeg bare meier dem ned, jeg. Lang, lang, men... Helvete. Jo, var det en kalkun? Kalkun, faen! Jeg hørte den, ja. Jævla dritt! Jeg ser det. Du som er hagleskyten. Jeg kommer ned mot deg igjen. Øy! Ja, det er det. Dæv, ditt krek. Der. Jeg likte den hagla, jeg. Ja, du gjorde det. Det er gøy å sparke opp dører. Lag de jævla dum lyden du har, bare tuk! Jeg sitter på, jeg. Ja, du tør det også. Det er offroader. Du tar den veien, ja. Ja. Tenkte det gikk litt fort. Bare gunn på det, så skal jeg se om jeg klarer å skyte dem som kommer i veien. Jo. Through the woods! Jeg kunne godt ha... kunne godt ha skyt igjen, men så... drev jeg å dra cola. Jaha. Cola er viktig, vet du. Ja, det... raskere enn veien. Nå er du på... ja... Ok. Oi, sånn. Oi, sånn. Ok. Nå... ok. Ups. Ja. Ja. Det gikk jo kjempefint, det. Det her... akkurat som meg i virkeligheten på firehjulingen min. Du skal opp der, ja. Det gikk ikke det.
faen. Det er her. Her kan det være lurt å ta det litt lugnt. Oi! Det er litt for sent. Det ser ikke ut som at... Ja. De her pleier jeg som regel å være litt sånn rolig, da. Og så prøve å få tatt av de der alarmene. Helvete. Det er sånn... Jeg løper. Der er det en sniper. Bæ. Oi, sånn. Ja. Få ja. Med hjelp. Oi, oi, oi. Nå. Oi, oi, oi. Nå er det trøkk her. Nå er vikingen begynt. Hva er det du har... Hva er det du driver med nå? Vikingen har begynt. Espen? Ja? Er du med meg nå? Ja. Hvorfor står han med gevær mellom magen og smiler? Hæ? What? Han er borte hos meg. Ser ikke noen som står der? Alright. Ser ikke du han? Nei. Hør. Ja. Sånn. Nå slo jeg ned her. Ja. Han sto der med armen rett ut og et gevær gjennom magen, og så bare gliste den. Det er greit å ha tilfelle. Faen, var det maur? Åh, oh, fytte faen. Hare vekk, din jævla dritt. Hva er det nå? Hei, du kommer. Så er det en helt borti der også. Oits! Og en bak oss. Ja. Pass på her, jeg tror jeg. Er det en av de blomstene, eller? Oi. Oi, de begynner å åpne. Nå er det dyvere når jeg åpnet døra igjen. Ja, jeg hørte dette. Ja. Prate med noen. Det var morsomt. Ja. Kommer ikke ut. Åh, det var gøy. Åh. På min skjerm, så sparket jeg deg i trynet. Nei, faen! Dude! Hvordan i helvete kommer vi oss ut herfra? Jeg må snakke ferdig med han, da. Jeg skulle liksom slå deg, men det var feil knapp, gett. Dude! Hun ble skikkelig sint på meg, hun. Ja. Hva er det du gjorde med hun, da? Hva er det? Slor du, da? Hva er det? Sånn. Nei! What the fuck? Hva faen? Hva? Skjer med... Au! Nei, faen, det er granat! Hva skjer med hun der, da? Nei, det var ikke granat, ok. Sånn. Nå er jeg dab. Jeg klikket. Er det det? Nå kan jeg prate med den. Jesus Christ. Oi! Faen! Ja. Hva skjer nå? Jeg drakk brus. Svart. Faen. Legg fra deg den basketen. Ja. Nå. Da har vi det helt med ro her, gjør vi ikke det? Dude. Nå har vi gjort det. Da kan du... Oi, faen. Helvete. Faen. Hva gjør du nå? Nei, kutt ut da. Ikke skyt. Nei. Jeg skal sparke opp døra, og så kommer vi inn. Nei. Jeg løper ut, ja. Nå stikker vi herfra. Ja. Før vi ødelegger noe mer. Kill all the angels you can. Kill all...
Altså, den musikken. Altså, begynte å danse. What the fuck? Å, den kommer her. Kan jeg det? Jeg vil ikke brenne meg. Du, surre kukken. Burn, baby, burn. Dette var vent. Ja. Nei, men se, det her var vakkert, du. Ja, det er nydelig. Mm. Det her skjer hver gang jeg sier ja, skal bare ta et oppdrag til, og så ta kvelden, og så kommer feit opp. Ja. Du kan liksom ikke bare hoppe ut av det oppdraget, heller. Da ser vi på det, da. Benji Metafall, ja. I svarte faen du fikk løpet til. Det her skjønner du. Hvis du så den statuen der, så kommer vi snart opp dit, og så skal vi hoppe ned fra den boka. Som han holder. Ja. Hun er litt spesa. Litt? Hun der er ikke bra i hodet. Det er jeg sikker på. Altså, det var ikke han på starten av spillet heller, når han hoppet inn i helikopterrotoren. Sant. Er du klar? Jo. 3, 2, 1, hopp. Å, fytte faen. Ja. Altså, det hadde jeg gjort for en million penger. Ikke jeg heller. Ja, du bare gjorde det, du, ja. Jeg gikk så campingstolen sprutte. Ja. Faen, nå blir jeg brent inne her, da. Svart! Gormo! Hva faen er det du har gjort her nå? Hva gjør du? Nei, jeg står oppå teltet for å ikke bli brent. Ok, sånn. Du sover i fyret rundt her. Nå er det trygt. Ja, det brant jo rundt hele driten. Åja. Unnskyld. Ja, det var en liten fisk. Ja, det var ikke svære... greia. Se på den, du. Og så putter du lomma. 0,8. Ja. Og du bare tok militærstup, da. Ja, se, her er det sånne fiskere borte her. Kanskje du får fiskestang her? Jeg stjerner den, jo. Bare se om det er noe lut. Det var ikke, nei. Oi, sant! Ikke fiskere! Ikke fiskere! Nei. Civilian rescued. Hvor er den civilen da? Der. Wow. Det er sånn sånn leopard der. Faen, det er han vi akkurat redda, jo. Ja. Da var ryktet sånn da. Oi, der er jo hun. Ser du hun? Ja, du bare skjøter det. Jeg tar det som en ja.